forskjellige grep vi kan bruke i jiu-jitsu. Det et par grep som brukt mye mer. Når vi snakker om grep, så snakker vi da om enten i lapell eller i sleeve, forskjellige grep i gi-materialet. Vi kan også gripe selvfølgelig i kropp, nakke, arm, forskjellige typer grep vi kan gjøre uten å gripe tak i gi-materialet også. Men vi skal nå se spesielt på et grep som jeg liker veldig godt, som vi kan bruke til veldig mye. Og det rett og slett grepet i lapellen. Så helt standard grep i lapellen her, som vi kan bruke både stående på bunn og på topp. Nå skal vi se litt på de forskjellige tingene vi kan bruke dette grepet til. For det første så det et åpenbart godt grep for å dra motstanderen vår til oss. Men det også kjempegodt for og derfor liker jeg det grepet her, for da har vi en knyttneve, som også gjør at hvis Stian prøver å komme inn imot meg, så kan jeg stoppe han ved å bruke en stiv arm, eller stiffarm som vi kaller det. Fordel at hånden min ligger omtrent på kragebeinet hans her, godt nedenfor nakke- og skulderpartiet. Hvis det kommer for langt opp, så kan det være litt dårligere grep i forhold til den stiffarmen. Men her nede så har vi et veldig godt grep som kan brukes til. Derfor liker jeg bare å gripe her, og så rett og slett en vanlig knyttneve som om vi skulle bokse av. Videre så kan jeg også bruke dette for å sette opp for eksempel lapellshoks. Hvis jeg drar inn til Stian opp her, så det kjapt å få inngang til lapellsjokken. Så det et veldig viktig grep som undervurdert i jiu-jitsu, synes jeg. Vi skal se litt nå fra for eksempel en guard-posisjon. Så fra full guard så det viktig at vi kontrollerer posture til motstanderen vår. Og igjen da, et av de viktigste grepene dette grepet her. Det veldig vanlig å bruke cross-grepet, altså at vi griper i motsatt lapell her på denne måten. Men jeg liker altså veldig godt å gripe samme side. Nettopp på grunn av dette med stiff arming og sånne ting. Så jeg kan selvfølgelig åpenbart bruke dette til å dra Stian ned, men jeg kan også bruke det til å holde han vekk fra meg. Hvis jeg for eksempel her har lyst til å prøve å reise meg opp og komme meg på topp, så kan jeg dytte Stian vekk, åpne garden min, dytte Stian vekk fra meg her, få ett bein i hoften, og så kan jeg bruke stand-upen min for å komme meg opp. Jeg slipper fortsatt ikke grepet her, for Stian vil nok komme inn imot meg. Så jeg beholder dette grepet til vi kommer opp stående. Og nå kommer vi til neste fase, hvor dette grepet her veldig bra å ha. Det den stående fasen, hvor vi da kan gå for takedowns. Her vil jeg prøve å etablere, og hvis jeg ikke har dette grepet fra før, så det et av de første grepene jeg går for i stående også, når man etablerer grepene. Det da sette beinet først, og samme sidearm prøve å gripe dette lapellgrepet her. Hvis Stian nå prøver å komme inn med armen her og prøve å få noe grep, så har jeg min arm fri. Hvis han griper i armen min, så kan jeg bruke det til å gripe tak i han. Og jeg får et veldig godt, kaller det en sleeve-grep her. Jeg kan også eventuelt bare gripe grepene hans og komme meg vekk. Her kan jeg, med dette grepet, bestemme litt avstand. Hvis Stian kommer inn imot meg her nå, så kan jeg stiffarme han. Jeg kan dytte han tilbake, eller jeg kan trekke han inn imot meg. Så her kan jeg diktere litt hvor ting skal skje. Nå skal vi se på et par takedowns som jeg synes veldig effektive fra dette grepet her. Jeg prøver å se litt hvordan Stian står med beina sine. Hvis han har dette beinet her nærmest, så det veldig fristende å prøve å gå for en ankle pick. Jeg prøver bare å gi han en liten dytt bakover, slik at han får litt vekk fra det forreste beinet. Flytter jeg meg litt inn, og så bruker jeg bare mitt eget bein til å plukke opp beinet til Stian her. Hvis han ikke allerede har det beinet foran, hvis han da har for eksempel en posisjon som dette, så kan jeg igjen bruke dette grepet her for å prøve å få dette beinet fram ved å spinne rundt, trekke meg tilbake igjen og prøve å få han til å få dette beinet fram. Så kan jeg bytte hvor jeg legger press på Stian, gå fram igjen og få tak i beinet her med ankle pick. Hvis han har det andre beinet fram, så har jeg også noen options. Og hvis jeg for eksempel feiler med ankle pick, setter jeg beina først,
Hvis Stian klarer å få beinet sitt tilbake før jeg får tak i det, så kan det være naturlig at det andre beinet hans står fremst, og da kan vi hoppe inn for en single leg, hvor jeg igjen bruker dette grepet her for å få Stian off balance. Kaster meg rett ned her i en single leg. Bruker vekten min i lapellen her i det jeg reiser meg opp igjen med beinet til Stian. Merk at jeg fortsatt har grepet i lapellen hans. Jeg vil fortsatt ikke slippe dette, for nå kan jeg bruke dette for å crossface han. Vi har noe i huset som kalles for crossface her, hvor vi bruker skulderen for å holde Stian på plass. Men jeg kan også bruke armen min i den posisjonen her. Så det Stian har kommet ned, så vil jeg umiddelbart prøve å passere. Jeg bruker dette her for å crossface han, samtidig som jeg prøver å passere til denne siden her. Det kan enten bare være å passere rundt på denne måten, eller det kan være at han har fått beinet såpass langt foran at jeg må legge litt ekstra vekt her. Eller noe sånt. Så igjen bare for å vise på andre siden. Jeg har grepet mitt. Jeg har fått han i bakken. Han forsvarer med det beinet her. Jeg bruker den armen her som en crossface. Kanskje han til og med har fått det beinet som en slags knee-shield her. Enten på innsida eller her. Her kan jeg bruke crossfacen samtidig som jeg bruker en shin slice og passerer garden hans. Poenget er bare å vise hvor viktig det grepet er helt fra jeg ligger på bunn i guard. Og jeg kan bruke det for å komme meg opp. Og til slutt passere. Samme grepet kan vi også bruke til judokast, for de som har lyst til å prøve seg på det. Et kast som jeg synes fungerer ganske godt i jiu-jitsu, brasiliansk jiu-jitsu, er morote sayonagi. Den klassiske sayonagien som er mest vanlig er ippon sayonagi, som da går under armen for å kaste over her. En åpenbar og stor ulempe for oss i jiu-jitsu er at vi gir fra oss ryggen. Dette er et kast som er veldig skummelt å bruke i brasiliansk jiu-jitsu, fordi idet jeg går inn her, eksponerer ryggen min veldig. Og dette er angrep som man ikke har i judo, derfor er ikke det noe judofolk tenker så mye på. Men vi som driver med brasiliansk jiu-jitsu, vi må tenke på at ryggen vår blir eksponert. Da har du morote sayonagi, som er et godt alternativ, fordi vi går ut fra det samme grepet som vi nå har brukt til forskjellige ting, og som er veldig bra, kan vi da bruke her til å kaste med. Fordelen med det er at hvis jeg feiler her, og Stian prøver å ta ryggen min, så vil jeg fortsatt ha armen min innenfor her, som gjør at jeg enten kan gå herfra og stiffarme han ut igjen, eller jeg kan også slippe grepet, svømme ned og gå for underhooken. Herfra kan vi eventuelt avslutte med ogoshi. Nå skal vi se på morote sayonagi, som går direkte herfra. En veldig god måte å sette opp det på er når motstanderen vår kommer inn imot oss, og også når han har tatt armen her. Så dette her kan være en situasjon når han kanskje forsvarer litt der, har fått tak i armen min her, og jeg kan switche over og bruke dette her grepet selv. Jeg kan lure han til å komme inn imot meg, og først dytte han litt vekk, og idet han kommer tilbake igjen inn imot meg, så stepper jeg fram med venstrebeinet mitt og lar han komme inn imot meg. Da har vi flere varianter for takedowns med ankle picks, single leg. Vi har morote sayonagi, og vi har også en variant av katagaruma som kan fungere ganske bra herfra, eller fireman's carry. Vanligvis så er det ut fra et grep i armen man går inn for denne,
Men denne her fungerer veldig godt, synes jeg, fordi man har så god kontroll på overkroppen til motstanderen sin her. Ulempen med å holde et grep i armen for å manipulere overkropp og posisjon og balansepunkt er at du må være veldig god på dette her, Kosuchi, for å få han ut av balanse. Og det fungerer kanskje bedre for å dra han ut av balanse til siden enn det fungerer for å dra han forover. Katagaruma her er da et fireman's carry hvor vi går inn, setter oss ned på rumpa og kaster han over. Igjen så kan det være lurt å prøve å sette opp dette med å prøve å lure han inn imot deg. Og jeg vil nok passe på at jeg har denne armen fri. Hvis de han her holder i armen min, så er det ikke Katagaruma jeg vil gå for. Da er det kanskje heller Morote, Saimagi. Men hvis jeg har denne armen her fri, eller får frigjort den, og han kommer inn imot meg, så har vi Katagaruma. En ting å være litt obs på med den stiffarmen her, er at det er alltid en fare for at motstanderen vår tar en armbar. Enten en flying armbar skal vi ikke gjøre nå, men det er fare for det. Men også når vi er nede her, så kan det være veldig fristende for Stian å gå inn i en armbar. Og her må jeg passe litt på. Det viktigste er å være obs på at armbar er der alltid når vi har en stiffarm på denne måten, med mindre jeg har full guard på Stian. Her er det jo selvfølgelig ingen fare for det. Så fort det er en form for åpen guard, uansett hvordan det ser ut, så er det fare for denne armbaren her. Det vi må huske på er at den er der til hver tid, og et av de enkelte forsvarene er at vi passer på å få albuen vår inn. I tillegg så kan vi selvfølgelig også bare trekke armen til oss, så det er Stian bord, så har jeg mulighet til å bare trekke armen til meg. Så hvis jeg begynner å merke at han kommer opp her og gjør dette, så vil jeg umiddelbart trekke armen til meg. En til. Så viktig å huske på at armbaren er der når man har dette grepet.